2, 1, kom igjen nu! Du kjører! For en fart ut da, du kjører! Gi gang! Yeah!
Opp her, ja. Det var tydeligvis feil på sparebanen, liksom. Fyra. Kom her da. Fem. Seks. Ta med ringene tilbake til etter burpees, Øystein. Åt. Ni. Nå du Cambridge i gang med burpees. Det eneste hindret av frykten er lagt av kosting, altså. Det var det grunnet, det ble det burpees. Nydelig arbeid. Og Luke Cambridge, nå må dere hoppe over hinderne nå! Kom igjen, Luke! Gi oss! Herlig! Kommer seg opp der, oi! Det risky!
Får litt høyere. Og der, få med pinnen ned igjen. Sett inn igjen.